småflåten. VL, Ø. VL, hvor er jeg hen? Det vet jeg faktisk ikke. Hæ? Dette er sånn... Nå er det lørdagskveld i havna. Så nå går vi bare og trør på kajen. Lovinnværing. Åskutt. Her er nå også en liten snurrevabåt. Han er søren ikke større enn han måtte være. Må jeg si. Ja. Vi har det fint, vi som bor i Nord-Norge og kan trø på kajen. Det kjennes matlukt overalt her. Innover i kaja, der er fiskekroken. Her er Jan gård. Der hører jeg det leveres. Det er nesten sånn som før at man kunne ta snarveien over havna. Ja. Litt mildvær i dag. Sørhav, Trym, den her innste, stod det ikke noe på. Heimebåta. Vi går en tur i morgen også. På andre siden. Kommer vi nå litt forbi her og får se de som ligger på levering på andre siden. Solsein, Lofothav.